I 2017 skjedde det noe som endret alt innen kunstig intelligens. Det var en slags stille revolusjon satt i gang av en eneste, ganske radikal idé. En idé som skulle snu opp og ned på alt vi trodde vi visste om hvordan maskiner kan forstå språk. Greit, la oss hoppe rett i det med et problem som virker enkelt, men som ikke er det. Hvordan i all verden kan en maskin, som jo egentlig bare ser en lang rekke med nuller og enere, faktisk forstå hva vi mener? Altså, konteksten i en setning. Ok, se på denne setningen her. Dyret krysset ikke veien fordi det var for slitent. Hva er det? Vel, for deg og meg er svaret klinkende klart. Det er jo dyret. Vi skjønner det på et blunk, helt intuitivt. Men for en datamaskin? Oi, da blir det plutselig kjempevanskelig. Ordet det og ordet dyret står jo et stykke fra hverandre. Hvordan skal maskinen klare å koble de to sammen? Og nettopp dette var helt fram til for bare noen få år siden en skikkelig hodepine for all KI. Det var en fundamental flaskehals. De gamle modellene, de slet noe voldsomt med å huske hva som ble sagt i starten av en lang setning. Det betydde at de i praksis bare hadde en veldig overfladisk forståelse av språket vårt. Men så, i 2017, kom løsningen. Den ble publisert i en helt banebrytende forskningsartikkel fra Ashish Vaswani og kollegaene hans i Google. Og titlen, den er nesten ikonisk. Attention is all you need. Det er forresten den artikkelen vi ser på i dag. For det de gjorde var å introdusere en splitter ny arkitektur. En arkitektur som skulle vise seg å bli selve fundamentet for nesten all moderne KI. Ok, så for å virkelig fatte hvorfor denne artikkelen var så revolusjonerende, så må vi først forstå problemet den løste. Vi må se litt på hvorfor den gamle måten å gjøre ting på rett og slett hadde kjørt seg fast. Før 2017 så var det en type modeller som dominerte fullstendig. De ble kalt rekurrente nevrale nettverk, eller RNN-er. Du kan tenke på den som en person som leser en utrolig lang bokrull. De må lese ett eneste ord om gangen, fra starten og helt til slutten, og samtidig prøve å huske alt de nettopp har lest. Og her ligger jo selve problemet, helt åpenbart. Denne metoden, altså å ta et ord om gangen, var ikke bare utrolig treig. Det som var enda verre, var at jo lengre setningen ble, jo mer sannsynlig var det at modellen rett og slett glemte det som sto i starten. Den mistet tråden. Forskerne bak artikkelen kalte dette for den fundamentale begrensningen ved sekvensiell beregning. Så kontrasten her er jo helt enorm. På den ene siden har du den gamle, trege metoden, hvor informasjonen liksom må snegle seg av gårde fra ett ord til det neste. Og på den andre siden den nye, ville ideen, en parallell metode der modellen ser på alle ordene på en gang. Plutselig er veien mellom to ord, uansett hvor langt fra hverandre de står, helt umiddelbar. Og dette leder forskerne til en idé som, for å være ærlig, virket helt bakvendt. Hva om vi bare slutter å tvinge KI-en til å lese som et menneske ett ord av gangen? Hva om vi rett og slett bare dropper hele rekkefølgen? Og dette sitatet fra sammendraget i artikkelen deres, det sier egentlig alt. De foreslo å forkaste rekurrens og konvolusjoner fullstendig. Tenk på det, ikke bare forbedre den gamle modellen, men å kaste den på skrapphaugen og erstatte den helt. Det var en utrolig dristig påstand som gikk på tvers av 10 år med etablert forskning. Men da melder det seg jo et ganske stort spørsmål, ikke sant? For språket vårt er jo rekkefølge. Hvis du bare hiver en haug med ord på en maskin, hvordan i alle dager skal den da vite hva som henger sammen med hva? Vel, svaret ligger i en utrolig smart mekanisme. Og den hemmeligheten, den kalles self-attention, eller selvoppmerksomhet på norsk. Dette er selve hjertet i Transformer-modellen. Det er her den virkelige genistreken ligger. Så, her er kjernen. I stedet for at ordene må stå pent i kø og vente på tur, så gir self-attention hvert eneste ord i setningen superkrafter. Hvert ord får lov til å se på og snakke med alle de andre ordene, på likt. Man kan se for seg at hvert ord sender ut et spørsmål. Hei, dere andre ord, hvem av dere er viktigst for min betydning akkurat nå? Og basert på svarene de får, justerer de sin egen forståelse. Det beriker seg selv med kontekst fra hele setningen. Men det stopper ikke der. Det blir enda smartere. Modellen kjører ikke bare én slik samtalerunde. Nei, den kjører 8 av dem, samtidig, parallelt. Dette kalles multi-head attention. Og poenget? Det lar modellen se på setninger fra mange forskjellige vinkler på en gang.
Et hode kan for eksempel fokusere rent på grammatikk, mens et annet ser på hvem som gjør hva, og et tredje prøver å fange opp hovedtema. Ok, så nå har vi grepet om kjernemekanismen, denne self-attention-greia. La oss zoome litt ut og se hvordan denne smarte brikken passer inn i det store puslespillet, altså hele Transformer-arkitekturen. Selve modellen består i bunn og grunn av to hoveddeler. Du har en koder som har jobben med å lese og forstå setningen den får inn, og så har du en dekoder som har jobben med å generere et svar. Begge disse delene er bygget opp av mange lag med nettopp self-attention. Og det lekkefølgeproblemet vi snakket om, det løste de med et utrolig smart triks kalt posisjonelle kodinger. Det er som å gi hvert ord en unik GPS-koordinat, så modellen alltid vet hvor i setningen ordet hører hjemme. Så ideen var elegant. Mekanismen var utrolig smart. Men, og dette er det viktigste, fungerte det? Presterte denne nye arkitekturen faktisk bedre i den virkelige verden? Var det virkelig mulig at en modell som fullstendig ignorerte den tradisjonelle, sekvensielle måten å lese språk på, kunne slå de etablerte mestrene? Hele KI-verden fulgte spent med. Svaret var et ryngende, krystallklart ja. Resultatene var helt utrolige. Denne tabellen fra artikkelen viser kvaliteten på maskinoversettelse. Og som du ser, Transformer-modellen slo ikke bare de gamle rekordene, den knuste dem. Den satte en helt ny standard for hva som var mulig, med en skikkelig solid margin. Og vet du hva som er det villeste? Den oppnådde disse overlegne resultatene på bare 3,5 dag med trening på 8 GPU-er. Det er en brøkdel av tiden og kostnaden de gamle modellene krevde. Så den var ikke bare bedre, den var dramatisk mye raskere og mer effektiv. Og da forfatterne skrev konklusjonen sin, var det ikke bare en oppsummering av resultatene, det var mer som et veikart for hele fremtiden til kunstig intelligens. Forfatterne visste selv at de satt på noe helt spesielt. De skjønte at denne metoden ikke bare var en liten forbedring for maskinoversettelse, men at den kunne brukes til å revolusjonere en hel haug med andre oppgaver også. De skrev at de var spente på fremtiden, og det hadde de jammen god grunn til å være. Og det er her vi lander, med den store konklusjonen. Ved å frigjøre KI fra den sekvensielle tvangstrøya, så skapte Attention is all you need ikke bare en bedre modell, den skapte et helt nytt fundament. Alle de store modellene vi snakker om i dag, GPT, BERT, ja nesten all generativ KI du bruker, de står alle på skuldrene til denne ene radikale ideen. Det var ikke bare et skritt fremover, det var et paradigmeskifte som endret spillereglene for alltid.